begynner jeg å lese, og så ser jeg at det er bare bokstaver på et langt innlegg som er lagt inn. Og jeg prøvde igjen og igjen å få bokstaver til å bli ord, men det ble ikke. Så jeg kjente jeg ble litt, nesten litt irritert på hvorfor de hadde lagt ut et sånt innlegg. Det du hørte her var Anette Rønningen Svensen. Hun er 38 år. Dere skal få høre mer fra henne senere. Vi håper denne serien vil gjøre deg litt klokere på kropp, helse, symptomer og sykdom. Og vi har to faste gjester med oss. Dere skal få lov til å introdusere dere selv. Mitt navn er Naim Sahid, og er utdannet kirurg, jobbet litt med folkehelse, men jobber nå først og fremst med e-helse i Telenor. Og jeg er broren til Naim, storebroren hans. Jeg er lege og utdannet hjertespesialist. Jeg jobber på Drammen sykehus med hjertepasienter. Men nå skal vi tilbake, og så skal vi møte Anette og høre litt mer hva hun kan fortelle. 24. september startet som en helt vanlig dag. Jeg sto opp, gikk i dusjen og ordnet meg. Satte meg ved kjøkkenbordet for å ta en kaffekopp og rette litt mat. Hver morgen så pleier jeg å scrolle gjennom Facebook. Noe av det første jeg gjør er innom troppsgymnastikk-siden. Jeg var leder for turngruppa, så jeg pleier å lese der hver dag. Så begynner jeg å lese, og så ser jeg at det er bare bokstaver på et langt innlegg som er lagt inn. Og jeg prøvde igjen og igjen å få bokstaver til å bli ord, men det ble ikke. Så jeg kjente jeg ble litt, nesten litt irritert på hvorfor de hadde lagt ut et sånt innlegg. Så begynner jeg å bla videre på Facebook, og da ser jeg at det er bare bokstaver alt jeg ser. Uansett hva jeg prøvde, så var det ikke ord. Det var. Så da la jeg det fra meg, gliste litt av meg selv, og litt sånn, jeg er alltid stresset, så jeg tenkte at nå må du roe deg ned, og nå må du slappe av litt. Da kommer mannen min for å si ha det, for han skal reise på jobb, og da når jeg skal svare han, så bare boble. Da kommer det ikke ord i det hele tatt. Det var, jeg hørte selv at jeg boble. Så det, og han lurte litt på hva som skjedde, men jeg kom med ganske fort, og fikk sagt, det går bra, jeg er sliten, stresset som vanlig, så reis på jobb. Og det gjorde den. Jeg tok med et par parasetti, for jeg var tung i huet, jeg var litt kvalm, og jeg reiste på jobb selv også. Jeg er veldig glad i jobben min, så jeg ville på jobb. Så når jeg kommer ned på Gjøvik, så får jeg egentlig høre med en gang jeg kommer inn døra, at jeg, du er litt bleik i dag, er du egentlig i form? Og det ja, jeg er ikke helt i slaget, men nå har jeg to dager, og så har jeg frihet litt, så det går helt fint. Jeg klarer to dager til på jobb nå. Så jeg kom meg gjennom dagen. Det var en tøff dag på jobb. Det var hardt å være der, men jeg klarte det. Kom meg hjemme, og da fant jeg ut at nå må jeg ringe på legevakta. Så jeg ringer ned og går på senga og legger meg, faktisk. For jeg var så sliten at jeg bare forlater ut på senga og ringer og får beskjed om at du kommer med en gang. Når jeg kom på legevakta, så skjedde ting ganske fort. Vi var tre stykk som settes på venterommet med første pri, men jeg var kjørt inn, eller kom inn med en gang. Jeg var satt rett på noen medisiner, og de målte blodtrykk og sjekket meg opp, og så ble jeg lagt inn egentlig der og da, ganske tvert. Ja, dette var Anette. Men hva var det egentlig hun opplevde her? Nei, hun opplevde jo egentlig det som kan være ganske skremmende symptomer. Ikke sant? Hun ser ikke hva hun leser, eller det ser bare ut som masse bokstaver i stedet for meningsfylte setninger. Hun klarer ikke å snakke ordentlig. Det er babbel, det som kommer ut, sier hun. Så det er jo på en måte symptomer som i hvert fall jeg som lege gjør at jeg tenker jo liksom en del litt ulike diagnoser her da. Også ting som kan være alvorlige, og vi så jo at hun ble jo lagt inn på sykehus ganske fort da hun kom til lege. Men Wasim, det hun beskriver da, ikke sant, er jo det med at hun ikke klarer å lese Facebook-innleggene, og det at hun ikke klarer å snakke skikkelig, kan jo være uttrykk for en og samme ting. Det man på medisinsk språk kaller en form for afasi, eller manglende tale av en eller annen slag. Og det er jo svært alvorlig. Dette er en ung dame, men allikevel så må man jo med en gang tenke at her kan det være
et eller annet i hodet eller hjernen. Er du ikke enig i det? Jeg er enig i det. Ja. Og man kommer jo fort inn på om det er noe hjerneslag eller hjerneblødning. Er det et eller annet som skjer i hjernen? Er det kommet til en eller annen svulst i hjernen? Men jeg tenkte også på en annen diagnose som er heldigvis langt mindre alvorlig og vanlig. Det er jo migrene. Noen pasienter kan jo få ganske rare sånne fenomener i forkant av et migreneanfall. Med både synsforstyrrelser og talevansker. Så det er også noe man, det er jo vanligere hos en ung dame enn et hjerneslag i hvert fall. Ja, migrene er jo noe man gjerne ser hos unge mennesker. Og 38 er jo fortsatt ung i våre bøker. yngre enn meg, ja. men allikevel kanskje migrenepasientene er kanskje enda litt grann yngre første gang de får symptomene sine. Vil du ikke være enig i det? Det kan godt, men vi vet jo ikke om hun har hatt dette før. Det kommer ikke frem. En annen ting jeg tenker på er liksom hvis du har uklart syn eller ikke klarer å lese, snøvler og sånt, for eksempel en diabetiker som får føling. Ja. Kan også ligne litt på det. Ja, ja. Så det ville jo vært interessant å vite hva som har vært hennes tidligere sykdommer, hvis hun har noen, eller om hun er frisk fra før eller ikke. Ja, det var gode betraktninger det der. Men noen av disse tingene da, ta for eksempel dette her med svulst, vil ikke det komme mer snikende? Jo, det vil jo det. Kanskje bortsett fra første gangen man har symptomer. Ja, det er det, ikke sant? At en eller annen gang så vil jo bryte frem symptomer på det. Riktig. Da, men jeg er enig i at dette her virker mer som at det er noe som har skjedd plutselig, og da virker for eksempel et litt hjerneslag, eller en hjerneblødning, eller et migreneanfall mer relevant. En annen ting som jeg tenkte på er jo at jeg ser på meg hvis jeg står, la oss si, på akuttmottaket da, og tenker tilbake til mine tider som turnuslege, tar imot en sånn pasient. Igjen da, en ung dame som har problemer med å prate, lese. Vi må jo tenke på alt. Man kan også tenke på rusmisbruk, ikke sant? Er det en som har tatt noe narkotisk middel? Er vedkommende full, rett og slett? Drukket alkohol? Det er også en ting man må vurdere. Her er det jo mange ting dette her kan være. Jeg tror vi må ha mer, kanskje litt mer informasjon her for å komme litt nærmere. Men hva tenker dere om at på tross at hun hadde de symptomene da, som egentlig, som dere sier, var ganske alvorlig, så valgte hun å reise på jobb? Ja, det forteller meg om en person som på en måte er vant til å stå på da. Hun fortalte at hun hadde jo to jobber og jobbet 200%, så som jobber mye og på en måte kanskje overser symptomer og bare tar seg sammen og skal liksom stå på likevel da. Men her er det helt klart symptomer som jeg synes er såpass alarmerende at her skulle hun oppsøkt lege med en gang. Det å ikke kunne snakke, det at det bare kommer ut som babbel. Det er alvorlig. Det er alvorlig. Ja. Det at du ikke klarer å lese et Facebook-innlegg, det kan jo like gjerne være Facebook-innlegget. mye stavfeil der. mye stavfeil der, og store bokstaver. Men det skjedde liksom flere ganger. Det var ikke bare ett innlegg, men det var liksom hele fire. Ja, det var det som gjør det. Da tenker jeg at det henger egentlig veldig godt sammen med at hun babler. Ja. For det er, kall det lytt, innen de talesenter hennes da, som ikke klarer å skjønne hva hun sier. Så når hun lager lydene, så er det en, det at hun ikke oppfatter språket, det vi gjerne vil kalle på en impressiv afasi. Litt teknisk begrep, men hvis man deler talevansker i to da, at man ikke skjønner eller at man ikke klarer å snakke, så er selv om Det er liksom forskjellen på impressiv og ekspressiv helt afasi. Helt riktig. Impressiv afasi er at du ikke klarer å forstå mens ekspressiv er at du ikke klarer å uttrykke deg. Og selv om hun babler, så tolker jeg dette som en impressiv afasi. Eller litt av begge. Ja. Det vet du ikke. En annen ting som slår meg er at du spurte om at hun ikke på en måte tar det på alvor med en gang da, og bortforklarer det litt med stress. Og det føler jeg er mange som på en måte, en del pasienter som jeg har, som har hatt egentlig ganske klare symptomer på alvorlig sykdom, de har en tendens til å si at nei, jeg trodde det bare var stress da, eller kunne dette bare vært stress?
Og det er jo viktig og riktig å ha fokus på stress i hverdagen og hvordan det påvirker helsa. Men jeg lurer på om det kanskje har vært så mye fokus på det at folk har liksom begynt å selv se bort ifra relativt alvorlige symptomer, da, fordi de tror det bare er stress. Stress kan nok i hvert fall i min verden ikke forklare disse symptomene her helt. Nei, nei. Men så er det også litt sånn at du og jeg da, som leger, er jo kanskje veldig primet til å fange opp symptomer, og da særlig alvorlige symptomer. I en lang sykehistorie finne det ene ordet som gjør at de røde flaggene går opp. Pasienten sitter kanskje ikke med den informasjonen, og i mange tilfeller så kan det jo godt tenkes at pasienten skjønner at dette er alvorlig galt, og har det som en mestringsstrategi. At de prøver, benekter det bare. Ja, benekter det. På et ubevisst nivå. Ja, ja. Ja. Og så er det også sånn at det er jo ikke alltid like lett for en pasient å gjøre en objektiv vurdering av sine egne symptomer. For man er jo subjektiv, og man vil jo gjerne at det ikke skal være noe, og da kan man på en måte undertrykke og overse symptomer selv også. Ja. Og det er en grunn til at man ikke skal drive og selvdiagnostisere seg, da. Gå til legen. Og så er det litt det med at når man har fått prosessert det, slik som hun har gjort nå, så kan det godt tenkes at hun kanskje legger frem historien litt annerledes enn det hun gjorde for seg selv da dette startet. Men vi er vel enige om at dette her er i gaten et eller annet med hjernen, og kanskje et lite hjerneslag, selv om det er en ung kvinne. Ja, og uansett svært alarmerende det hun beskriver. Ja. Men hvis vi tenker litt på de symptomene hun har hatt, da, som både inkluderer noe med å forstå, å lese og tale, og dere sier at det handler om hjerne, da er det vel dette med FAST-regelen, sa jeg det riktig nå? Ja. Fast-symptomer. Ja. Fast-symptomer som er litt viktig å vite noe om. Kan ikke dere fortelle om det? Det er jo på en måte en slags huskeregel da, for å huske på de alvorlige symptomene ved hjerneslag. Så FAST, eller F-A-S-T, det er jo en forkortelse og består av, altså F står for fjes, altså at du får halvsidig lammelse i ansiktet. A står for arm, og står for lammelse i arm, men det kan egentlig også være lammelse i et ben, men altså poenget er at det er på en side da. Så er det S-en som står for språkforstyrrelse, enten at du ikke klarer å finne de ordene du har lyst til å si, eller at du bare babler, eller at det ikke er noen sammenheng i, altså ordene er bare stokket om, sånne språkforstyrrelser. Så har du T-en da, som er, som går på noe av det samme, altså tale. Hvis talen er utydelig eller snøvlet, altså du hører at det personen sier er meningsfylt, men det er bare liksom snøvlet, rar tale. Og det er jo sånne alarmsymptomer som man skal være obs på, som tyder på at pasienten kan ha et pågående hjerneslag. Og det er en medisinsk nødsituasjon. Da teller sekunder og minutter, og det gjelder å komme raskt til hjelp. Og hun hadde jo kanskje ett eller to av disse symptomene. Ja, hadde jo det. Ja, hun hadde det. Så hun hadde jo da faktisk alarmsymptomer på hjerneslag, og måtte komme seg raskt til lege. Så egentlig burde ikke Anette ha reist på jobb. Kanskje hun til og med burde ha ringt 113. Ja, har du fast symptomer, så skal du ringe 113. Ja. Godt råd å ta med seg videre. Ja, men la oss si at det er du som har vakt på legevakten, da, og hun kommer til deg. Hva gjør du egentlig for å finne ut hva det egentlig er som er galt her? Jeg holder jo fast på at dette er såpass alarmerende at dette er en pasient som må inn på sykehus. Men noen tester må du gjøre før du sender inn. Det er viktig å finne ut av om hun har noen andre sykdommer, om hun har brukt noen medisiner, har hun hatt noe sånt før. Og man kan gjøre en nevrologisk undersøkelse for å se om hun har kraftnedsettelse eller andre symptomer som kan peke i retning av en sykdom, eller i dette tilfellet bekrefte at det kan være et lite slag eller et lite drypp. Følelsestap, reflekser som er ulike fra de to ulike sidene. Ja,
synsundersøkelser og sånt. Helt riktig, men allikevel så hadde jeg tenkt at her skal vi ikke sløse for mye tid, men heller få pasienten inn til korrekt behandling og utredning på sykehus. Mm. Ja. Samtidig så tenker jeg at hun frembyr seg som ganske uplaget, da. Hun sier at hun liksom, vitser bort med mannen sin og drar på jobb og, så det er ikke sikkert at nå sitter jo liksom her og tenker worst case, men hvis man måtte sitte på legevakten og få en sånn pasient i seg, så er det ikke sikkert at man klarer å connecte worst case med en eneste gang. Kanskje hun ikke nevner det med taleforstyrrelsene eller, eller problemer å lese med en gang, så fordi hun frembyr seg som ganske ok likevel da. Så ta en god sykehistorie, gjøre en god undersøkelse med en nevrologisk undersøkelse, ja. Og så bestemme seg for om man skal legge inn eller ikke. Ja, blodtrykk, puls, det hører med. Kanskje målt blodsukker. Ja, absolutt. Men definitivt tenkt at dette er en pasient som må inn til... jeg tenker jo at dette er en pasient som må undersøkes med en CT-undersøkelse svært raskt. Da er det på sykehus. Da er det på sykehus. Ja. Nå har vi snakket en del om de forskjellige symptomene som Anette fortalte om. Og vi har sagt, eller dere som er leger, har sagt en del om hva dere ville gjøre videre ved en undersøkelse. Men la oss høre mer hva som skjedde videre med Anette når hun reiste til legevakta. Jeg fikk da diagnosen TIA, som det heter på fagspråket, men som mange kjenner som med drypp. Det er type forstadiet til hjerneslag, så jeg var jo egentlig heldig som kom med nedover og fikk medisiner såpass fort som jeg gjorde. Selv om det tok litt tid, så fikk jeg det tids nok. Det er jo en propp, rett og slett, da, som satt seg, og jeg var jo heldig som egentlig kom i gang så fort som jeg gjorde. Jeg hadde litt nedsatt funksjon i høyre bein, men det kom seg veldig fort, og så var det den pratinga og, som var liksom utslaget på at det var noe gærlig. Nå har det gått 2 måneder, og jeg sliter fortsatt med en del ettervirkninger. Jeg er sykmeldt fortsatt, egentlig litt sånn fortvilende, for jeg vil tilbake i jobb. Det jeg synes er litt vanskelig er at folk ikke ser at jeg er syk, for jeg ser jo fresk ut. Dersom jeg satt innimellom skulle ønske det var en arm som var av eller noe, for da ser du det. Men det er ganske mange tunge dager. Jeg har litt aktivitet, så er jeg sliten og kjei. Jeg må legge meg. Og rett og slett bare slappe av og ikke ha noen lyder og lys eller noe rundt meg. Det er litt vanskelig, men det vil jo bli bra etter hvert, har jeg fått beskjed om. Men å godta det er en ting som er veldig vanskelig. Jeg vil, og så vil jeg til kroppen min. Det er vanskelig. Er det flere i familien din som har opplevd det samme? Ja, vi har ganske mange i slekta som har slitet med mye, egentlig. Mamma hadde sitt første drypp når hun var like gammel som meg. 37, første gangen. Hun har hatt flere, hun har også hatt slag, men hun har også vært heldig å komme seg at noenlunde. Tanta mi har hatt det, bestemor har hatt det, og vi har egentlig veldig mange, egentlig. Onkler og som har slitet med blodet generelt, da. Blodårer. Så diagnosen som Anette fikk, det var et TIA-anfall, eller det som vi kaller på folkemunne, kaller drypp. Mm. Er det andre ord for det, forresten? Nei, det er jo egentlig et hjerneinfarkt, et hjerneslag. Og TIA, eller TIA, det står for transitorisk iskemisk attack, som betyr at det er på en måte... har vært blodforsyningen til et område har vært stoppet opp, men forbigående. Og definisjonen på TIA da, det er at alle symptomene som du har hatt går over innen 24 timer, og gjerne egentlig vanligvis innen et par timer. Og hva er TIA, eller hva er egentlig et hjerneinfarkt? Jo, det er jo sånn at alle organene i kroppen, de trenger blod for å fungere. Hjertet pumper et blod, så har vi et stort nettverk av fine blodårer som leverer blodet til organene, slik at de kan få næringen og surstoffet for å fungere. Og det samme gjelder hjernen. Og det som da, når du har TIA, så er det da en liten blodåre, hvor det har satt seg fast en blodpropp, slik at blodforsyningen til den delen av hjernen har stoppet opp. Og da tar den delen av hjernen skade.
Og avhengig av hva som var funksjonen til den delen av hjernen, så får man da symptomer ut ifra det. Hvis det er den delen av hjernen som styrer din venstre arm, så blir du lam i venstre arm. Hvis det er den delen av hjernen som styrer språket, så får du problemer med å snakke eller forstå. Så det er jo det som har skjedd hos henne da. Mm. Men hun har jo, vi snakker jo TIA, eller drypp, kontra hjerneslag. Så forskjellen er altså at TIA, eller drypp, er forbigående. At symptomene blir bedre i løpet av, innen et døgn. Men hvorfor er det så viktig å komme til rask behandling, Vasip? Nei, det er klart, altså, det kan man jo forstå. Hjernen er jo kanskje vårt viktigste organ, og hvis den holder på å ta skade, så haster det jo med å på en måte fikse det. En annen ting er jo at sånne TIA, eller sånne mini-infarkter eller drypp, det er jo gjerne forvarsler til større hjerneslag. Jeg tror jeg leste at 1 av 8 pasienter som får TIA, de utvikler et hjerneinfarkt over de neste månedene, og ganske mange av de allerede innen de neste dagene. Så derfor, så nettopp fordi risikoen for å få et hjerneslag etter TIA er såpass høy, så skal pasienter med TIA legges inn på sykehus og behandles raskt. Ja. For du kan risikere å få et stort hjerneslag og få da mye større skade og kanskje få ødelagt livet ditt helt da. Ja, for det er jo det Anette får nå. Hun får veldig tett oppfølging. Hun har blitt satt på medisiner. Hun har blitt satt på kolesterolsenkende. Nå vil jo de fleste tenke at kolesterol, det er vel hvis man det er for hjertesyke det. Men det er jo ikke det som feiler Anette. Nei, men det er, egentlig, det er egentlig del av samme sykdom da. Det er det vi kaller hjertekarsykdom. Og her er det et problem med karrene hennes, blodårene. Ja. Og høyt kolesterol, det vil jo føre til er en av de tingene som kan føre til at du får avlæringer på innsiden av årene, slik at de blir trangere. Ja. Går det mindre blod gjennom de, og når de blir ganske trange, så kan det også sette seg fast blodpropper i de. Og derfor så setter man ofte disse pasientene på kolesterolsenkende for å hindre at dette utvikler seg videre, at det blir mer avlæringer og mer trange årer da. Men blodfortynning er en veldig viktig del av behandlingen, både i den akutte situasjonen når du har blodproppen for å prøve å løse opp proppen, men også i et langtidsperspektiv for å holde blodet tynt og forebygge at det danner seg nye propper som kan feste seg i sånne områder. Så kan man jo begynne å lure på hva er årsaken til at noen får drypp. Og det er vel slik at særlig hos eldre, eller folk som er pasienter som er litt eldre enn Anette, så kan det jo gjerne være hjerteflimmer eller atrieflimmer, at det er en viktig årsak. Hvordan var den koblingen igjen? Den koblingen, ja. Altså, hjertet pumper ut blod, og hjertet består av forkamre og hovedkamre. Vanligvis så er det jo sånn at hjertet pumper veldig jevnt og rytmisk, det man kaller for sinusrytme. Først kontraherer eller trekker forkammeren seg sammen, og så trekker hovedkammeren seg sammen. Sånn skjer det hvert eneste sekund. Men hvis du får flimmer, hjerteflimmer, eller atrieflimmer som det heter, da vil ikke forkammerene trekke seg ordentlig sammen. De står bare og skjelver. Og når noe står og skjelver, så vil også blodet på innsiden stå mye mer stille. Og hvis blod står stille inn i kroppen, så leverer det seg. Det danner seg sånne små propper. Så pasienter med atrieflimmer, de kan ha sånne små propper i hjertet, som kan løsne fra hjertet og følge blodbanen opp til hjernen og tett gjennom blodåret. Ja. Så det er jo da, så når det kommer en pasient inn på et sykehus med hjerneslag eller TIA, så skal vi alltid ta et EKG for å sjekke om pasienten har flimmer eller ikke. Så det er litt sånn at slag og TIA er en del av det man gjerne kaller for hjerte-karsykdommer. At det er at disse plakkene kan like gjerne, eller disse proppene kan sette seg like mye i hjernen som i hjertet. Det er samme system. Ja, og så er det jo også sånn, ikke sant, at en ting er at du kan ha flimmer som danner disse blodproppene som setter seg fast, men du kan også hende at du har trange årer på halsen, eller lenger opp i hjernen. Da kan det danne seg propper i seg selv på disse trange partiene.
Og det er litt viktig å finne ut om det er det ene eller andre, fordi det bestemmer hva slags behandling du skal ha. Du trenger blodfortynnende behandling både hvis det er en flimmer som har årsak, eller om det er trang åre som har årsak, men det er litt ulike typer blodfortynning som da er poenget. Så det må man finne ut av. Ja, men både hjerteflimmer, eller atrieflimmer, som det også heter da, mer på legespråk, og trange blodkar opp til hodet, det er vel noe man får i litt eldre alder enn en 38. Så når du har en ung kvinne som har hatt tida, så er det vel naturlig å begynne å nøste i andre årsaker til drypp og slag. Ja, helt klart en veldig atypisk pasient for på tida, eller hjerneinfarkt. Hun er kvinne, hun er ung, så da må man jo tenke, er det noe spesielt med slekten hennes, at de er arvelig belastet på en eller annen måte, at de har noen gener som gjør at man har mye høyere risiko for HD. Det bekrefter hun jo. Ja. Det er mange i familien som har hatt det. En annen ting som jeg vil tenke på er om hun har en eller annen medfødt defekt i hjertet, altså for eksempel et hull i hjerteskilleveggen, det vi kaller for en ASD på fagspråket, eller en PFO, det er en annen type. Det som da skjer er at da er det en åpen forbindelse mellom høyre og venstre forkammer. Og da kan man også få sånne små propper som kommer fra høyre side og krysser blodbanen over til venstre side og følger opp til hjernen da. Så en ultralyd av hjertet for å se etter noen sånne medfødte feil, det hører også med i utredningen av en sånn pasient, spesielt hos Anette her. Er det slik at en pasient som har hatt dette her i ung alder har høyere risiko for å få det igjen? Nå spør jeg veldig ledende, for det er jo. Ja, altså jeg vil jo si at alle som, uansett hvilken alder du får det, har du hatt tida en gang, så er du plutselig en annen risikosone. Og det er nettopp derfor at da alle disse pasientene settes jo på videre forebyggende behandling, fordi man vet at de har høyere risiko for å få det igjen. Og spesielt det at det er en risiko for å få hjerneslag da, som kan være mye mer omfattende og dramatisk og farlig, så er det veldig viktig med forebygging, både i form av medikamenter, sånn som hun får, og også livsstilsendringer. Sant? Igjen så er dette en del av det samme hjerte-karsykdom-spektret. Ja. Og de samme tingene gjelder her også, ikke sant? At det lønner seg å ha et sunt kosthold, være fysisk aktiv, sørge for at blodtrykket er godt regulert, unngå å være overvektig, unngå å utvikle diabetes. Så hele den der sunne livsstilen kommer inn her også. Ja, for jeg vil gjerne trekke det litt tilbake til det jeg sa i sted, at hjerte, eller slag og tida er del av hjerte-karlidelsene, og det som er godt for hjertet, sunt for hjertet, er også sunt for hjernen. Slik at mye av den samme behandlingen som man får etter et hjerteinfarkt vil være aktuell etter et drypp eller slag. Ja, det er mer eller mindre lik behandling etter de to tingene der. Men jeg tenker tilbake til historien til Anette her da, som jeg synes var et veldig morsomt poeng som hun illustrerte. Hun sa at hun hadde problemer med høyre benet. Og det sier jo noe om hvor dette dryppet kunne ha sittet i hjernen, som passer veldig godt med de språkproblemene hun fikk. Forklar. Ja, det er jo slik at nervene som kommer fra hjernen, de løper nedover ryggmargen og krysser over på andre side. Ja. Slik at høyre ben styres av venstre hjernehalvdel, og venstre ben styres av høyre hjernehalvdel. Ja. Og hvor sier jeg da at det passer med de andre symptomene du fikk? Ja, for talesenteret sitter gjerne på venstre side. Ja, mest på venstre side. Ja. Og så er det, hvis man skal bli veldig fin på diagnostikken her da, så er det vel også slik at talesenteret sitter egentlig ganske langt ut på siden og nedad på hjernebarken. Okay. Omtrent der hvor bennervene sitter. Yeah. Så dette passer egentlig ganske godt sammen. Yeah. Så hvis man hadde tatt et CT-bilde, eller kanskje et MR-bilde av hodet hennes, så hadde man sett en flekk ut på venstre side av hjernen. Ja.
Det må man anta. Som er da dryppet som man ser da. Ja. Vil du vite mer om TIA eller drypp, eventuelt hjerneslag, så kan du lese mer på lommelegen sine nettsider om dette, eller du kan lese hos slag.no. Det er Landsforeningen for slagrammede sitt nettsted. Du kan også lese om dette på LHL og nasjonalforeningen.no. Da skal vi videre til spalten Kroppen vår. Og her skal vi i hver episode ta for oss en del av kroppen. Og i dag så tenkte jeg at vi kunne snakke om milten, fordi det er en sånn organ som mange ikke helt hverken vet hvor sitter eller skjønner hvilken funksjon det er. Vi kan jo begynne med det. Hvor sitter den? Ja, en magekirurg må svare på det. Ja, hvor sitter milten? Det er rart du skulle ta opp det da, for milten er jo et organ som jeg tipper at ikke medisinsk personell vet hvor sitter og hva den gjør. Eller har et forhold til. Og det er egentlig like greit. Milten sitter i bukhulen, i venstre øvre del av buken, litt til siden for magesekken. Og hvis du tar et røntgenbilde av magen, et CT-bilde av magen, så kan man nesten si at milten er speilbildet av leveren, bare veldig mye mindre. Milten er ikke så stor. I engelske lærebøker så leser man gjerne at den er 1 ganger 3 ganger 5 ganger 7 ganger 11, 9 ganger 11. Og det er en huskeregel da, selvfølgelig. Det er en huskeregel. Det er liksom oddetallene her da, ikke sant? At den er 1 tomme ganger 3 tommer i størrelse, og ganger 5 tommer i størrelse. Det angir cirka størrelsen, og så veier den 7 ounce, som det heter på engelsk, cirka 150 gram da. Og de siste tallene, 9 og 11, forteller litt om hvor på kroppen da, bak 9. og 11. ribbe. Wow. Så 1 ganger 3 ganger 5 ganger 7 ganger 9 ganger 11 er en sånn greie man kan huske på milten. Etter å ha vært lege i 16 år, så lærte jeg noe veldig nyttig. Milten kan man jo ikke kjenne utenpå kroppen. Med mindre den er forstørret. Og da gjerne betydelig forstørret. 3-4 ganger normalen. Først da vil du kunne kjenne milten som en sånn hard, kul, eller sånn hardt område, venstre øvre del av buken. Men hvorfor har evolusjonen utstyrt oss med en milt? Hva gjør den? Ja, hva gjør milten? Det er enda en sånn greie som er litt vanskelig å forstå. I fosterlivet så er det faktisk en del blodproduksjon i milten. Milten er med på å lage disse røde blodcellene før man er født og i ung alder. Men i voksen alder, eller i resten av livet, så har milten en den renser blodet for de røde blodcellene. De røde blodcellene, det er disse som bærer oksygenet, transporterer oksygenet rundt i kroppen. De kalles gjerne for erytrosytter. Og de, som alle andre, som mange andre celler i kroppen, har begrenset levetid. Nærmere bestemt hvor mange dager? 120. 120 dager, ja. Jo, det stemmer, ikke sant? Ja. 120 levedager, dager lever en rød blodcelle, og de beveger seg jo masse, ikke sant? Og da er det en del slitasje på disse cellene, og de må byttes ut, de må brytes ned, og så blir disse byggeklossene brukt om igjen. Da er det milten som tar seg av de defekte blodcellene, kan du si. Men har ikke milten også noe med immunforsvaret å gjøre? Det ligner jo litt på, jeg hørte at hvis du på en måte skjærer snittet og ser på et mikroskop, så kan det ligne litt på en lymfeknute også. Ja, milten kan på mange måter ses på som en stor lymfeknute. Og hva gjør lymfeknuter da, ikke sant? Milten inngår i immunforsvaret. Hvite blodceller lagres og modnes i milten. Produserer vel også antistoffer, milten, som kan feste seg til bakterier og sånt? Ja, helt riktig. Ja. Og de bakteriene som har fått
fått sånne antistoffer på seg, fremmedlegemene, bakterievirus som har fått antistoffer på seg, vil også bli fanget opp av milten og kan bli destruert der, sånn. Så milten kan ha mange funksjoner. Men kan man egentlig leve uten en milt? Ja. Man kan det. Du kan det. I og med at du mister en del av immunforsvaret, så blir du da mer utsatt for å få infeksjoner. Da. Så det er jo enkelte sykdommer som faktisk krever at du må fjerne milten din, fordi den gjør mer skade enn nytte for deg. Og de pasientene, de må da dekkes med ekstra vaksiner for å beskyttes mot lungebetennelse, influensa. Men du kan leve helt normalt uten en milt. Resten av kroppen tar over, holdt jeg på å si. Men du trenger litt støtte da. Og det klassiske er jo at man skal ha vaksine mot pneumoni eller lungebetennelse, en pneumokokk-vaksine. For det er en sånn type bakterier som milten håndterer hvis den er intakt. Da. Men du sa at noen ganger så må den fjernes, altså opereres ut. Men hva slags type sykdommer og tilstander er det som kan ramme en milt, da, som gjør at du trenger å operere den ut? Ja, altså, det begynner å bli litt komplisert da, men det er når milten på en måte ikke spiller på lag med det, men med skade, gir deg mer skade. For eksempel så er det noe som heter ITP, som står for idiopatisk trombocytopenisk purpura, som egentlig betyr at du har for lite blodplater. Blodplater er den type celler som stopper blødninger. Når du får et sår på hånda og ser at etter hvert så blir en skorpe der, så er det blodplatene som gjør det. Mens ved visse sykdommer da, så kan for eksempel ved en sånn ITP, så kan disse blodplatene bli ødelagt av milten. Og behandlingen blir da å rett og slett fjerne milten, for eksempel. Og så er det også sånn at milten er involvert i en rekke andre sykdommer også. Hvis du for eksempel, ja, hvis du som er kirurg, og det kommer en pasient med en stor milt, så kan det være alvorlige sykdommer som ligger bak, blant annet blodkreft. Så tror jeg vi må nevne at traumer, ulykker, kan spille en rolle her. Miltruptur, rett og slett. Ja. Og da, det klassiske er jo at man får sykkelstyre i magen. Ja. Ruptur, det er også at den sprekker. Ja, at du ser for deg at du sykler, og da er jo gjerne sykkelstyret akkurat i nivå med der hvor jeg veldig elegant beskrev hvor milten var. Og hvis det blir påkjørt fra siden, eller blir kastet fremover, og treffer sykkelstyret på riktig uheldig vis, så kan milten bli såpass skadet at den må fjernes. Problemet er jo at, eller det som jo blir problemet, er at det er stor blodgjennomstrømming gjennom milten. Milten er et organ som er, det filtrerer blodet, etc., så det er mye blod som strømmer gjennom hele tiden, og hvis man får en stor skade, så vil det naturlig nok bli en stor blødning. Og i en del tilfeller så er det eneste man kan gjøre, nemlig å fjerne milten. Jeg tenker, altså, kirurgi er jo din gate og skader og sånn, men for min del, så hvis jeg får en pasient med en forstørret milt, så vil jeg tenke på liksom andre indre medisinske diagnoser. Altså, for eksempel, en ganske vanlig en, det er jo mononukleose, altså kyssesyken, som er virusinfeksjon som rammer både svelget, og det får vondt i halsen, og sånn hvitt belegg på mandlene dine, og så rammer det leveren din og milten. Slik at du kan jo ha sånne unge, tynne pasienter som kommer, og da er det ganske lett å kjenne både en forstørret lever og en forstørret milt, hvis den er ganske forstørret da. Fordi de svulmer opp rett og slett. Og de pasientene, det er et viktig poeng, pasienter med kyssesyke, de, mens de har, på en måte, er syke da, så må de jo unngå å få slag mot disse organene, så de får ikke drive med fysisk aktivitet som kan gi slag, altså for eksempel kampsport eller slalom eller et eller annet da, som kan gjøre at du kan få slag mot disse organene som er oppsvulmet og syke, for da kan de sprekke. Og dette er jo litt kult da, for ofte så bor vi jo litt i bobler. For meg så er en
en vanlig grunn til å ta ut milten en skade, men for deg som jobber med indre medisinske problemstillinger, ja, så er det helt andre årsaker til, til miltelidelser. Ja, det er artig å få oppfrisket den biten litt. Så det er enkelte på en måte immunsykdommer. Ja. Jeg mener at jeg husker at jeg har sett pasienter som har immunsvikt, altså de rett og slett mangler en viktig del av immunforsvaret. De kan også ha forstørrede milter da. Og så er det vel litt sånn at en del tropiske sykdommer, sykdommer vi ikke har så mye i Norge da, som for eksempel malaria, kan gi at man får store milter. Sigdcelleanemi også. Ja, helt riktig. Det er også en sånn spesiell form for blodmangel da, som gjør at blodcellene dine i stedet for å se ut som smultringer, slik de vanligvis gjør, eller ikke helt tomme smultringer da, men i hvert fall sånne runde linser med et søkk i midten, så ser de ut som sigder, så sånne halvmåner, og, og sånne blodceller har jo veldig dårlig funksjon, de fungerer jo ikke. Så da blir det som en slags som, akkurat som å mangle blodceller. Men de kan også ha forstørret milt da. Men det er ikke så vanlig i Norge, er det det? Det er ikke så vanlig i Norge, det er nok vanligere i enkle afrikanske og asiatiske land. Men Naim, har du noen gang operert ut en milt? Du, det har heldigvis blitt ganske så sjeldent at man gjør det nå. Så i løpet av min karriere så har jeg gjort det, vært med på det to ganger. Den ene gangen var på sånn, trening, hvor man øver på griser som er i narkose. Så kun én gang har jeg vært med på å fjerne en milt på en pasient. Da går vi videre til spalten ukens spørsmål, og da skal jeg lese opp et spørsmål som vi har fått på lommelegen, som jeg tenkte vi skulle ha med i den serien her. Det kommer fra en mann på 70 år, og han skriver at det er mye som tyder på at jeg har fått podagra. Jeg er altså en mann på 70 år, jeg går mye, jeg drikker veldig mye øl, et par flasker om dagen, primært til mat. Mitt spørsmål er, kan jeg fortsette å gå turer? Jeg går stort sett hver dag, cirka en mil. Det går greit, men er noe vondt i stortåa. Bør jeg kontakte fastlegen? Jeg tenker på å kutte ned forbruket av øl noe, men vil det egentlig hjelpe? Hjelpe mot hva? Pasienten tror jo at han har, eller pasienten nevner jo, at han mistenker at dette kan være en podagra. En podagra er jo... nå skal jeg bli litt teknisk her, men podagra er jo en krystallartritt, nemlig en leddsykdom som kommer av at det er krystaller rett og slett som kommer inn i leddene og med sine skarpe kanter stikker, skjærer, risper og gir smerter. Gir betennelse egentlig. Ja. Og årsaken til bakenforliggende årsaken til en podagra eller en urinsyregikt er ligger gjerne i proteinomsetningen. At det kan være at den er for høy, at det gir for mye urinsyre, som jo er et nedbrytningsprodukt av proteiner. Hvis man drikker mye alkohol, så kan det skade, kan skade leveren, kan, og det kan påvirke proteinomsetningen. Jeg er jo liksom, som det er som du sier, det er en betennelse i et ledd. Ofte så er det hos menn, ofte så er det stortåa. Og det klassiske er jo liksom den 60-70 år gamle mannen som kommer på legekontoret, og forfoten har blitt rød og hoven, og det er kjempevondt å røre på stortåa, for det er en skikkelig betennelse der. Og det er jo, og da må jo det behandles med betennelsesdempende som regel. For de fleste så vil det være nok å gå på en kur. Noen må settes på forebyggende medisiner som reduserer produksjonen av urinsyre i kroppen, slik at du ikke får sånne krystaller da. Men det han spør om, det er jo, han har jo noen viktige spørsmål her. Det første som jeg slo meg litt er at han går en mil daglig. Det er jo for det første veldig bra. Ja. Altså det er kjempebra for helse. Og kan jeg fortsette å gå turer? Selvfølgelig skal han fortsette å gå turer, men kanskje akkurat i den perioden betennelsen er på sitt verste, og det er liksom rødt og hovent og vondt å tråkke på, så er det ikke så veldig lurt å provosere det med å gå 10.000 skritt den dagen. Så jeg tenker jo at han må liksom lytte til kroppens signaler da. Hvis det er
hvis jeg har vondt å gå, så bør han kanskje la være å gå de dagene. Eller kanskje finne noe alternativ fysisk aktivitet, altså i basseng eller et eller annet, hvis han må røre på seg. Og så spør han det andre, bør jeg kontakte fastlegen? Ja, det må han jo for å få behandling, fordi behandling er reseptbelagt. Og så er det som du har vært inne på da, om det hjelper å kutte men, på øl. Men Wasim, nå gikk du gjennom alle spørsmålene her, og jeg må nesten be deg rygge litt grann. Okay. For det viktigste har vi jo ikke tatt da, ikke sant? Uh-huh. Er det podagra han har? Man må jo få bekreftet diagnosen da, ikke sant? Og dette her kan jo like gjerne være en annen type gikt. Det kan en slitasjegikt i tåen, ikke sant? Det kan være liksom en stremmatisk gikt egentlig. Ja, og stortåa er jo en sånn... smerter i stortåa når man går lange skiturer for eksempel, ja, ja. Det er jo en sånn typisk plage for pasienter med slitasjegikt i stortåa. Jeg synes det er viktig at han går til fastlegen. Det er et av de spørsmålene han stiller. Bør jeg gå til fastlegen? Ja, man må få stilt diagnosen. Ja, det er sant. Her må vi få tatt prøver på hvorvidt urinsyren da, som ja. Er årsak til en podagra, er forhøyet eller ikke, og ta røntgen av tåa kanskje. I hvert fall utelukke andre årsaker. Mm. En sånn tå skal jo være rød og hoven og svært vond. Ja. Det skriver han ingenting om. Ikke så mye symptomer som kommer fra ham. Nei, jeg synes denne her må... Han må til legen og få sjekket det ut. Men han har vondt i stortåa. Ja, så et eller annet er det jo. Så ja. Han bør få sjekket ut. Men det han skriver om øl da, har det noe sammenheng? Ja, for å svare på spørsmålet ditt da, om å kutte ned på øl blir hjelpet, så er det så at hvis det er en podagra, hvis det er en urinsyregikt, så står det jo også at alkohol, det forverrer jo, og spesielt da øl. Mm. Så han kan prøve å kutte litt ned og se om han blir bedre av det da. Mm. Mm. Men det går ikke an å få podagra hvis jeg drikker for mye øl. Det er ikke sånn det henger sammen. Ja, hvis du drikker for mye øl, så har du mange andre problemer enn podagra. Det er klart, overbruk av alkohol, det er nok en sammenligning der, mistenker ja. Ja. Ja, det er nok det. Hvis det var et tips til noe vi bør snakke om i denne serien, eller en tilbakemelding til oss, så kan du sende oss en melding på Lommelegen sin Facebook-side, eller du kan sende et tips på mail til meg til Elisabeth, krøllalfa@lommelegen.no. Og hvis du har et spørsmål om helse eller symptom, så kan du alltid spørre legespesialister og leger på lommelegen.no. Der kan du være helt anonym. Og ikke å glemme, gå til fastlegen hvis du har et viktig problem.